Da pass på at du får mikrofonen ganske tett på, så ja. Blir det så mye bedre lyd til deg. Ja. Der, det bildet på meg, Selina? Ja. Ja. 3, 2, 1. Velkommen til Nordpodden, Kvacken. Tusen takk. Livet bra? Ja, da, det helt normalt. Altså det å si at alt fantastisk, det jo en løgn. Det opp- og nedturer. Livet sånn. Det går opp og ned. Ja, det går litt opp og ned. Ja, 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 det ja. Det. Og det skal vi prate litt om på i dag. Vi har pratet sammen på telefon. Ja. Så det jo litt mer sånn alvorlig drag over det i dag. Ja. Med Ari Behn. Ja. Det var en litt sånn sjokkerende beskjed å få i jula. Ja, det var fryktelig sjokkerende. Det var det altså. Det liksom på en måte, du får noen sånn, du får noen tanker på en person som han, en følsom, grei kar som på en måte har vært, mange har uglesett den for at den som den og sett på den som litt sånn spesiell. Ja. Det noe lov, men, ja. Men det å lene slik, det forferdelig tragisk. Helt sjansløst, og det som overrasket meg litt, at det rørte litt mer med meg enn det som behagelig. Ja, det enig med deg. Jeg synes det var litt trått. Var et eller annet veien av kroppen. Ja. Så jeg vet, som vi talte på tidligere, så var et eller annet sånn reiseprogram, gjorde man Per Heimli eller et eller annet. Ja. TV Norge, tror jeg. Så jeg så på den, og så gikk det liksom opp for meg, for jeg liksom tenkte, Ari Behn, han jo litt sånn fint på det. Eller, ja. Så jeg har alltid følt han som litt sånn der kunstner, sånn champagne-drikkende sak. Ja. Og så jeg den der, så tenkte han er bare seg selv, han. Ja, det, det var sånn var. Men så er spørsmålet om det var kanskje var slitsomt da, på sin måte, at han, altså følsomme folk, han, det var jo sagt at han var flink til å se alle. Og det betyr jo at det en mann som antageligvis er følsom, og samtidig har respekt for andre folk, ja. Og på en måte kanskje behandler alle likt. Ja. Og så er det spørsmålet om hvordan han hadde med seg selv da. Ja. Men tydeligvis så hadde han litt bra. Nei, altså, han kan jo distere alt og frem og alt og fælt å gjøre at det er jula og alt mulig, men jeg tror når noe sånt skjer, så er det så bekmørkt. Det er bekmørkt, og så er det en ting til. Det på en måte, du går inn i en fase, tror jeg, som du på en måte psykisk syk. Og det å hele tiden si at hvorfor skjer det jula, det har noe med høyt å gjøre, det helt sikkert, men det samtidig så er det da at jeg tror ikke folk klarer, det ikke så lett å forestille seg, altså noen har jo vært der før selv, og andre de har ikke skjønnet det i helt tatt. Nei. Det for at vi forskjellige, ja. Men det blir altså så mørkt at du klarer ikke å se hvordan du skal fortsette å leve, og det forferdelig tragisk. Og det at ingen tar signaler, det egentlig det verste. Ja, men nå i ettertid kommer det jo mye som og for så vidt et godt menneske var, men det kanskje skulle noen fortelt ned litt før. Ja, og der ser du på en måte også på en måte media og journalister som kjører på nå, kjempepositivt lys og sånne ting, og det skulle bare mangle. Nytt ikke å drive og skrive skit nå, og ikke er det riktig å gjøre det, men det er liksom så mye pent som har kommet, det har jeg aldri fått før. Nei. Det kommer veldig mye nå, hvorfor har det kanskje ikke kommet litt før? Nei, det er riktig det, og det tror jeg det et tankekors for oss som mennesker generelt, at vi har en tendens til å glemme så lenge ting går og folk er der, men i øyeblikket det går gærlig, da er det jo lett å si ettertid at det sør nå, og hva kunne jeg tatt signaler på forhånd, men det er ikke sånn vi mennesker skapt. Ja, men ta signaler på forhold, dette tror jeg, dette er jo, det er veldig mange som har opplevd dette, jeg har jo hatt noen kompiser som har vært å gå ned veggen der, og så sitter vi alt etterpå, også med etterlatt eller kompiser og sånne ting, og tenker på hvorfor så vi ikke, eller hva skulle vi gjort annerledes? Ja. Så blir det litt sånn selvberegelse på det. Men vi tenker sånn som i hvert fall med Ari Behn, så virket det sånn at det var en person som kunne snakke om følelser. Altså han var jo virket som en muntlig, oppegående og følsom type over gjennomsnittet. Da. Ja. Og alle de fine folkene han har rundt seg, av folk som også klarer å snakke om følelser. Og ja, men har han fine folk rundt seg? Ja, det tror jeg. Ja, det vet vi. Ja, men vet vi det, August? Altså, vi har en tendens til å tro det, for media har skapt dem. Men er de sånn i virkeligheten? Er folk fine? Altså, er alle, altså vi, ja. Jeg tror faktisk at vi noen ganger kan stille spørsmål om folk egentlig er fine, eller om media skaper dem fine. Vi er jo en tendens, vi har noen helter, og så har vi noen antihelter. Ja. Og Ari Behn ble sett på som litt sånn spesiell på sin måte, men det var jo egentlig det positive med han er at han var en veldig følsom mann, og den talen han hørte for Märtha, han gifte seg, den var det jo, det satt jo ikke bare damer og grein. Nei.
det var jo helt fant, altså han klarte jo å si ting som andre ikke har sagt før nesten. Ja vel. Så den har jeg ikke hørt. Nei, jo, det var fryktelig følsomt og spesielt. Ja. Men så det spørsmålet, det kanskje han var ensom på sin måte, kanskje han ikke hadde, hvor mange reelle venner har du? Hvem ja. Er virkelig venner? Husk på det, en person som så, kan du si, helt da, eller jeg sier helt, ja. Men en medium. Kjendis. Ja. Kjendis, unnskyld, ja. Takk skal du ha. Har han, jeg er helt overbevist om at Per Heimli en kjempegod venn, ja, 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 ja. Men noen det, men har han, den litt ensom? Blir de litt ensomme innimellom? Blir det ensomt å være på toppen? Ja, det tror jeg. Jeg tror det ensomt å være på toppen. For, ja, det kan gå. Altså, jeg vil jo tro på en måte, la oss si, hvis vi har vært superkjendiser da, ja. Og alt som sånn good to know guys, så vil vi kanskje bli litt sånn nervøse for at folk skal bare bli venner med oss, for at de skal være med i det lystige lag. Ikke det helt riktig, og det også, tror jeg det mye. Og så distanserer du deg litt. Ja, det blir jo litt som vi pratet på sist, som forhold til med å være inne i byen. Ja. Altså, det som kanskje hadde jeg hadde vært mest urolig for hvis jeg skulle flytte inn til Oslo nå, er liksom ikke trikken, det er mer det ensomheten. For inn i Tigerstaden, ja. Der kan du jogge og være ensom. Du kan se det, det litt interessant å se, for det virkelig merkelig, der ingen kunne tro at noen kunne bo, den går nå i jula, så det hagler sammen ja. Med Olsenmannen og alt det andre. Ja. Du ser det, jeg tror ikke mange av de menneskene egentlig ensomme. De lever i pakt med naturen og opplever mye rart. Jeg tror det mest ensomme du kan oppleve, det i en storby hvor ingen ser deg. Ja, altså, ja, hvis du går ned og Karl Johan, og ja. Det tusenvis av mennesker rundt deg, ja. Og så er du her alene. Du må bare mette brikker som går forbi deg. Ja. Akkurat som et dataspill. Du ja. Er bare... Også, det er bare del av deal økosystem. Ja, det tror jeg. Og hvis du ser noe med deg, så merker du ikke for det lukter i gangen. Det er Nei. Mange som påstår det. Ja. Hvis folk blir borte og ja. Dør, så merker naboen at det lukter i gangen. Det ingen som banker på døra og spør hvordan det med deg. Nei. Du kan si at du vil om å bo på landsbygda, men det har sine fordeler. Ja, her møter du noen på butikken. Som du ser ikke helt ut i form i kverken. Er det, hvordan går det med ryggen din? Liksom? Ja, går den er skakk og vridd. Ja. Det, ja. Ja. Men da synes du litt. Ja, og så er det en annen ting. Jeg vet hvordan folk er, men jeg merker jo at hvis jeg har lite kontakt med folk, så begynner tanker å surre med sitt eget, og litt negative tanker innimellom. Men fort du møter noen som helser på det, prater med deg, og du tar en kopp kaffe med, så blir livet lystigere. Ja, men det mener jeg, altså, dette er jo høyst aktuelt som negative tanker, hvis man ser på med noen arbeid nå. Men det med depresjon, hva er det kjent da? Og hvorfor, etter så mange tusen år som vi har eksistert nå, og så mye som har vært skrevet, er det umulig å finne en løsning der den kan jobbe seg utdare? Depresjon? Depresjon tror jeg det er mye genetisk, og så ja. Er det litt avhengig av hvordan liv du fører. Ja. Jeg tror nok vi mennesker er i tid nå som vi ikke er skapt for å være til. Altså det med at vi sitter på ræva, mange ja. Gjør det. Ja. Har du litt fysisk arbeid, og blir litt sånn fysisk sliten hver dag, ja. Og er sulten og får ete normalt, og kanskje sovner fordi at du er fysisk sliten, ja. Så tror jeg det er der vi er. Det er det vi egentlig er skapt til, tror jeg. Mm. Jeg tror vi skal ete hjem og sunt, litt forskjellige typer mat, og så skal vi være arbeidsslitende. For det med fysisk sliten, det er undervurdert. Ja, det er for oss som er litt heldig og har litt fysisk arbeid, så merker jeg det. Det er et av de tingene, selv om jeg irriterer meg over kuen tråkker på bena mine, og at jeg glir i møkka og blir møkket og får vondt i ryggen, så merker jeg at det er godt å være litt fysisk sliten. Så jeg tror det å drive på en dag med å sitte foran en PC med høye skuldre og få vondt i skuldra, og sånn, så tror jeg det er en stor belastning for en menneskekropp som egentlig ikke er skapt for å sitte der. Man skal egentlig være med i bevegelse. Ja, litt bevegelse. Gå og jakte litt og være litt. Så jeg tror vi beveger oss litt vekk, og så går samfunnet innmari fort. Og husk på det, i dagens verden med datateknologi, og ikke minst alle sosiale medier er helt kalde. Ja. Husk på, et sosialt medium er kaldt. Ja. En ja. Menneskekropp har 37,8 eller noe sånt. Ikke sant? Og har en form for varme. Hvis du møter en person, du sa det, så hadde du lukket litt i gang fjøs. Har du dusjet, sa du? Jålbok, sa jeg. Jålbok, sa du? Ja, for at jeg hadde dusjet her, så kom jeg inn med fjøsluft, og så hadde jeg sagt, fy faen, nå får du skjerpe. Det går slik her, hadde du sagt da. Ja, men det hadde vært meg. Da lukte det lukte deg, eller lukte meg. Men foran Facebook, eller foran Instagram, med fader og der, lukte ikke en dritt. Og det, jeg tror vi er litt sånn. Du får noe varme. Og en person som kommer innom eller stopper deg på vegen og sier noe pent, det kan løfte deg. Jeg legger merke til det. Jeg synes det er, unnskyld ikke, mange brønnpissere som er negative. Åh, dette er nyttig, og dette kunne være sånn at dette gikk. Ja. Det er sånn, det er forferdelig tungt. Du får fryktelig mange negative beskjed. Vi må prøve å være litt positive. Men i sånn psykisk helse så har du også, vi er jo også ofte fæle brønnpissere selv, at vi pisser på oss selv. Jeg tror kanskje min største fiende er jo meg selv. Altså, jeg må slås ned med rota hver morgen, ja. og jeg vet jo, vi alle har jo våre plager, og det, mange kan virke sånn utad at på en måte jeg er en type som bare kjører på og ikke bremser for noe, men jeg har jo også på en måte
blitt klar over at, at jeg har mine, altså huet mitt går litt i høyt tempo hele tiden, og hvis ikke jeg brenner meg ut hver dag, altså hvis ikke jeg oppe før de andre om morgenen, og holder et jækla høyt tempo ut hele dagen, så kan jeg møte meg selv i døra etter en ukes tid. Hvis jeg skal henge på i hytta i uke, eller hvis jeg skulle være syk da, ligge hjemme og dårlig en uke, så sliter jeg. Så jeg helt avhengig av å holde et høyt tempo hele tiden, for å sørge for at jeg sover om natta. Men er tar du en middagskvill om eftene? Nei. Det burde du begynne med. Du begynner å bli gammel. Ja. Det er kjempefint. Det anbefales. Får du til 10 minutter kvarter om eftene, som 4.50, ja. Lade opp et batteri, og får en ny boost. Tar du en kopp kaffe, og så fyrer du løsatt. Ja, nei, jeg holder meg, jeg ser at jeg reser ut sånn 5.30-60 på morgenen, og så kommer jeg inn at jeg skal legge meg. Så jeg kommer inn sånn 8-9 på kvelden, og så eter jeg da, og så går jeg og legger meg. Ja, det kjempekoselig for familien din da. Ja, fy søren, du er sikkert fornøyd med det, August, ikke sant? Der kommer min mann, for så var det var min mann, ja. Der var det. Nei, du, ja, jeg enig i det, men samtidig så er det, det kommer til å stå på gravsten din, han jobbet og slet og kjempet for fellesskapet. Nei, men jeg tåler ikke for mye ledigang. Nei, men det er jo flere som er der da. De jeg må bare brenne på. Ja. Jeg blir ikke... Jeg tror, jeg ser for meg kanskje et eller annet tidspunkt da, at jeg ser til 50, og så bare... slår takt da, så blir jeg litt roligere og så sitter jeg liksom og kikker på kjøkkenbord og krysser litt kryssord eller etterhånd, men nå går ikke det. Nei, men det en ting jeg lærte Fred Aksnes, han var psykolog eller er psykolog, han var en kjempekar, han sa at du må ha noe glede i hver dag, sånn. Ja. Og det tror jeg litt viktig, at vi har noe glede også, og det jeg som har søthunger da, jeg kan jo kose meg med sjokolade, og nå er det snart marsipan til halv pris i butikken, det kjempefint, det gleder meg noe fryktelig, og da det jo om å gjøre hamstre det, men du kan si at det, eller idrett, vi som idrettsinteressert, altså jeg egentlig ikke fotballinteressert, men jeg jo kjempeopptatt av fotball likevel, fordi at det annen juledag, så det boxing day, så ser jeg på det, ja, så prøver å få meg litt, altså det å ha noe glass i altså nå står det på morgenen, nå skal jeg gjøre det og det, men så har jeg lyst til, du har hørt på lydbok, det har du innrømt, ja, at den der ene oksen din, den har et vondt ben, så den må du gjøre noe med, ja. Og ikke sant, det negative ting. Men er det det som har skjedd med ben? Har det blitt for mye negativt rundt den? Jeg tror den er, jeg kjenner jo ikke til den i helt landet fra media. Kan den ha bydd mer på seg selv enn Bola har gjort? Kanskje den har? Og så er det spørsmålet en annen ting, og det beklager å si, men jeg har litt respekt for dette her med et glass vin. Ja. Så lenge det et glass, ja. Men blir det flere glass, så blir det en form for selvmensinering. Ja. Og så er spørsmålet om det, han har jo vært opptatt av det, og jeg mener at vin er helt sikkert sunt. Ja, var det glad i å drekke litt vin? Yeah. Ja, han har ikke han sagt at han veldig glad i vin da? Ja, mulig. Nei, det mulig, jeg skal være litt forsiktig med det. Men, men at han har bydd på seg selv, det en person som i utgangspunktet har vært seg selv, så skal det egentlig være positivt for syken. Ja. Men det kan hende at han har brukt seg selv mer enn han var ved. Ja. Han ble jo veldig grå på slutten nå. Jo, men da ble det kjemme litt med alderom nå, det. Jo, men ja. Jeg nevnte på det at han hadde en sånn der, og det var jeg veldig, veldig imponert utover. Han reste ned til Pakistan. Da hadde jeg lurt meg rik etter Bin Laden-greia. Og så skulle han la inn i Afghanistan og intervjue folk der og styr og stel. Og satt liksom i en sånn der high-ace med folk med AK-47 rundt seg. Altså, jeg var så den dokumenten der, altså i den forhold til med å finne sånn islamskoler. Jeg hadde ikke tørt om alt i verden, så den karen måtte ha et sett med baller også. Altså, dette er jo litt av et stykke og så tørre å reise ut for å skaffe den der greia der. Og folk var liksom klart fiendtlig, hvorfor holder du med USA og dit og datt? Og da sto han inne i en sånn type skole der, som har helt andre meninger enn oss, og så på han som fiende. Og der sto han alene. Ja. Men det viser litt også den her som person da. Da er det på en måte trygg på seg selv, det er det som er så rart med det ja, som skjedde nå. Ja, det er det jeg ikke fatter. Men dette blir jo bare synsing, men jeg synes jo ikke... Pen var gubben, alt lå for den da. Ja. Altså, intelligent var den jo uten tvil. Ja, ja, også kunstnerisk. Kunstnerisk, og så var den, som vi ser det kommer frem nå, så var den jo helt klart et godt medmenneske, som hadde følelser. Og han hadde jo unger, og garantert så hadde han vanvittig følelse for de unga, og var garantert mye, mye bedre pappa enn det jeg noen gang klart vært. Da har vi overtlatt at du kommer inn i en fase hvor du ikke styrer over deg selv, og det har helt sikkert han vært. Og en annen ting er det at, husk på det, normale folk gjør normale ting. Unormale folk gjør unormale ting. Ja. Han var jo unormal på den positive måten. Ja. Han var mer kreativ. Folk som er veldig kreative. Mm. Jeg tror det en fryktelig belastning for hjernen.
de som har dette, og særlig kunstnere, hvis du går tilbake og ser på mye av våre kunstnere gjennom, hør på seg, 100 år, så ser du jo det at det mange som har hatt en litt sånn utfordrende syke, da. Ja, og så har det vært noe selvmedisinering rundt og godt. Ja. Men det ingen som vet at det blir bare synsing. Ja, det blir synsing, men det tragisk at han ikke hadde fått hjelp slik at dette ikke hadde skjedd, altså at det borde ut ha skjedd. Nei, men jeg har ikke sikkert at Mille har hjelp, eller ikke sant? Nei, det jeg klar over det. Og det jo for så vidt, men... Men dette jo et samfunnsproblem. Altså, det jo fryktelig, fryktelig trist at folk... For det jo lys på andre siden av det gjerdet der, egentlig. Ja. Altså, eller andre siden av tunnelen, da. Så men spørsmålet om det toget som kommer, da. Ja, men kan det bli så mørkt? Og i en sånn fase, når en sånn person som han har gjort det, så første tanken som slo meg etterpå, liksom, for bare ikke håpe at dette på en måte motiverer alle andre som sitter med mørke tanker, at det blir liksom en sånn bølge ut av det, ikke sant? Det var ganske skummelt. Ja, du må det, men det må skille mellom mørke tanker, også når du går over en sykelig fase, for du går over, når du velger å avslutte, så tror jeg du en så er du syk. Jeg tror du det. Jeg kan ikke innbilde med noe annet, for det ikke naturlig for mennesker å avslutte. Vi vil jo holde på livet. Altså, hvis vi holder på å drukne, så gjør vi alt vi kan, og vi kjemper jo for å unngå å drukne. Det er en helt naturlig sak. Det er en naturlig sak, og ja. Derfor så tror jeg at når du kommer til dette nivået der, så spørs det om det du går inn i en sykelig fase hvor du ikke styrer over det selv. De sier jo det, de som har opplevd at det har vært tungt, at de styrer ikke over det. Og det verste at når de har tatt avgjørelsen på det, så føler de seg lettere til sinns. Det jo i hvert fall sykelig. Ja. At når du sier at ok, du har planlagt hvordan du skal gjøre det, og så tenker du at dette var godt, nå vet jeg at etter da så er det over, da har du fryktelig vondt. Ja, det er en psykisk smerte som så ekstrem, og da kan du si en annen ting da. Du kan jo oppleve at du bryter av benet, og du har en forferdelig smerte. Ja. Ja. Og da kan du si, hvis du da går med den psykiske smerten hele tiden, så er det forferdelig, og du går ikke an å gipse det. Nei, det vet jeg jo, sånn, det er gammelt nytt da, eller det jo ikke noe gnu på det. Når jeg yngre, så gikk jeg på noen litt, sånne, litt tøffe smeller, og da hadde jeg en del sånn, kallet sånn psykisk vondt da. Ja. Og det er aldri noe fysisk som har overgått det etterpå. Jeg ble nesten sånn num fysisk da, for det var ingenting i forskjell. Så jeg på en måte, i en sånn periode så mister jeg litt respekten for livet da. Har du hatt kjærlighetssorg? Ja da, ja da. Ja. Det er det sterkeste du kan oppleve. Ja. Faktisk er det det. Ja, det er det altså. Verre ting enn det faktisk. En skikkelig kjærlighetssorg, hvor du på en måte føler at dette her, og så husk på det, det som er problemet med kjærlighetssorg, er jo da at det vedkommende, når vedkommende er død, så er det avsluttet. Ja. Men når vedkommende er i livet, så har tankebanene mye mer å drive med, for de lurer på hva personen gjør, har de fått sin kjære, sjalusi. Ja. Det er så mye som skjer. Du søver ikke om natta, du orker ikke å ete. Nei. Det baller på seg, og det kan ta et år, det kan ta to år, det kan ta tre år, du kan sørge resten av livet. Mm. Hvis du har en sorg med en person som har vært borte, så kan du for så vidt binde den sorgen til nå. Ja. Forsone deg med det, og så kan du si at det er en sorgprosess som ligger der, men den andre, den kverner rundt. Og kverner og kverner, og kverning er det som tar livet av oss. Ja. Det er det som ødelegger syken. Ja, men hva er det du kan lære av det? Altså, når du ser altså, i boka mi, da, så var sånn som han da, var jo på en måte, selv om vi er to vidt forskjellige typer, så jeg skal ikke sammenligne der, men på en måte, jeg må jo si at jeg så litt opp til den, for at den tørte å være seg selv, og være så type følsom og delende som han var. At den på en måte kunne være en litt sånn gallionfigur på det. Og når en sånn bokkunner, altså hva er det vi må følge, altså hva må vi følge med på? Altså vi har jo også masse folk rundt oss nå i dag, både du og jeg, og de som sitter og hører på her nå, som vi kanskje må få opp øya litt for. Vi har en tendens å oppsøke noe vi kanskje ikke vet hva er. Han sa jo selv, han oppsøkte jo medias rampelys. Ja. På alle måter. Ja. Og så er betalingen, eller altså det som på en måte da blir avslutningen, blir dette der. Så kan du stille spørsmålet, er vi det kan bli for mye til det gode da, for å si det sånn, hvis det er noe godt i det hele tatt. Altså han har kanskje opplevd det da, at han har søkt noe og lykkes med det, men så kan du si at når han var der som han da var etter hvert, så kan det hende at det var ikke der han ville være. Og så er det spørsmålet, et brudd med Märtha, hva det har kostet, kanskje det har kostet mye, men jeg har ikke hørt noe om det. Nei. Kanskje han har hatt djup seg kjærlighetssorg. Ja. Og det er, hvis du da slutter å sove om natta og det ene og det andre. Og, ja, nå hadde en ny kjæreste og noe greier. Men det hjelper ikke, vet du hva vi gjør der? Vi finner noe for at enten gjøre vedkommende sjalu, eller bare for å ha noe der. Ja. Mange opplever å finne en ny en person, men de har ikke så sterke følelser til en person som de har til den de har kjærlighetssorg til. Nei, for du så jo på den reisegreia de hadde med TV Norge også, så virket det som sånn,
Der var det med å oppsøke forskjellige typer situasjoner for å finne ut liksom, litt meningen av livet. Ja. Og liksom, hvordan finne det perfekte livet. De besøkte Hipper, de var med, ja, med Sigurd i landsbyen, de var nede i Bosnia, på der det på en måte har vært krig, og de har blitt fred, og, de, og byen skal jo samarbeide sammen. Det var ganske, en sånn ganske dyp sak. Ja. Så han har jo han har vært nede i Afghanistan, altså han har jo møtt masse, både sorg og bedervelse og flinke og kloke folk. Ja. Og det virket sånn at han var typen til å stille riktig spørsmål, så han måtte sitte inn med masse kunnskap om livet. Ja, men det, jeg tror ikke det. Og så er det en annen ting, at det, når du blir spurt etter media, når han var med å lage et TV-program, eller hva er med, du blir spurt etter, så er det på en måte, kall det en form for opptur, at noen spør og vil ha deg til å gjøre etter han. Mm. Kanskje det var stille perioder? Hva da? Mm. Da blir du den klovnen, ensomme klovnen. Mm. Hvis du er entertainer, du er, spiller revy eller spiller et eller annet, så er du på barrikaden, du står der, det sitter 600-800 tusen og hører på deg, mm. Alt er fantastisk. Mm. Når du går av scenen, så sitter du med mor, så de går ut på byen etterpå, men du er alene, du sitter helt ensom. Du er en ensom mann ja. Eller dame i det øyeblikket, den store, altså det blir en sånn fryktelig nedtur. Mm. Altså, jeg har jo faktisk opplevd og sett at folk som har stått på scenen har altså gløda, og når man er ferdig så er de for så vidt fysisk og psykisk utladet, og så går de rett over i en litt sånn ensom fase, og hva skjer da? Ja. Da er det mange som selvmedisinerer seg. Mm. Mm. Da er det fort gjort å ta en konjak, eller to. Eller ti. Eller ti, fordi at du på en måte føler ensom. Så da komikeren Robbie Williams, skuespiller. Helt riktig. Han var jo så godt likt altså, ja. Bød på seg selv. Veldig. Og hadde vunnet Oscar altså, han var jo suksessfull ja, ja, ja. Og en kjempegubbe. Og han var da 40-50 år han, når han vært å forlate ja. Det er helt utrolig helt merkelig. Men hvordan er det hvis du sitter liksom, noen ganger sitter i bilen kan du sitte og vente på grønt lys da. Ja. Og så vet du at på andre siden av verden så sitter liksom, kanskje verdens mest kjente mennesker, mest populære Hollywood-typer. De er jo bare mennesker de må. Ja. Selv om på en måte det vi ser da, er liksom filmkulisser og voldsomme greier, diamanter, guldkjær, flotte biler, hus, svømmebassenger. Men innerst inne, så er vi bare et menneske. Det er helt riktig, og det tenkte jeg på, sånn som han tar et eksempel her i Norge, så er jo en Petter Pilgaard og Vendela Kissel, ja. Og de er jo hotte. De var hotte. De var hotte. Og jeg har vært så heldig å være på Dyrsku og møtt dem i forbindelse med at de er på noen mjølkekonkurranser. Ja, ja. Petter Pilgaard er en helt vanlig mann som meg, og det er en bajas, en ja, ja, ja. Trend som deg. Ja. Og han er jo helt normal, altså det er jo ikke noe mer. Altså de er jo på en måte bare skapt. Vi har skapt dem, og så synes de. Det er jo ikke noe mer. Nei. Men problemet er ofte den personen selv. Klarer den å takle situasjonen? Mm. Klarer du å si at blir du høy på deg selv, for eksempel? Mange blir høye på seg selv, arrogant og høy på seg selv. Det er fort gjort, det er fort gjort. Det er fort gjort. Og så hvis da ingen spør at du ikke er noe verdt lenger, hva da? Da kommer nedturen. Da har du jo ikke noe mer... Nei, da har du ikke noe mer. Du har ikke identitet mer. Det er helt riktig. Myggen Mykland, gamle Mykland, han Erik Myggen Mykland, han fortalte jo han det. Han fotballspiller? Fotballparker. Sparker fotball før, så folk sjekket nesten om han hadde kjøpt sin nye underbukser, vet du, når han var aktiv. Ja. Når det var karriere over, så hørte han ikke noe mer. Han var helt stille. Helt stille. Og da tror jeg du fort kan gå på en smell, for å si sånn. Mm. Så, nei, det er kanskje best å være helt vanlig. Vanlig dødelig, blant alle andre vanlige og dødelige, sånn som oss. Ja. Jeg tenkte en sånn som Petter Stordalen da. Ja. Ikke han full gass, døgnet rundt. Ja. Du ser ikke ut som ja. Søv en gang. Nei. Han må jo ha noen stunder der han stuper litt, tror du ikke? Maka til energi. Jeg tror vi alle har det, og så er det klart at vi ser jo... Og skilsmisse der og der. Ja, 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 men han, de har et... ja da, jeg er enig i det. Men han må jo produsere noen stoffer innvendig selv, som gjør at den er såpass gira, men... Tror du det, eller er det bare at det ser sånn ut? Nei, jeg tror den er en veldig... Høy type? Høy type, positivt. Jeg tror den er veldig positiv, ja. Men at den innemellom har sine stunder hvor den tenker seg om, det er jeg helt overbevist om. Ellers vil jo kroppen bare gå rett opp. Det får deg en på kjeften inn mellom du også, at du våkner opp noen ganger. Ja, kjære venn, jeg har en på kjeften hver dag. Jeg får kjeft, sa noen som har sagt noe, jeg har sagt feil. Og... Ja, ja sånn, få en kjeften av deg selv, tenkte jeg, altså, at du innmellom, og du våkner opp, og bare at du kjenner at i dag jeg har ikke lyst ut i fjøset. Nei, jeg har følelsen av at jeg synes det er tungt å grue meg. Ja. Og en høy med digre regninger som skal betale og slik. Det var som en... Der har du nøkkelord, altså når du har en høy med digre regninger. Altså, ja. Hva er det vi gjør i livet vårt innmellom for... Det meste er jo selvskapt. Om vi da oppsøker den situasjonen at vi sitter her og synser og mener om ting, og folk får meninger om oss, eller om det er at vi får mye regninger. Det er jo et eller annet vi gjør at vi satser, som gjør at det setter oss i en presset situasjon. Ja, det er riktig, ja. Men samtidig så må du si at da må du på en måte ta konsekvensen av det. Men innimellom når ting er håpløst, så er det ikke det. Nei. Altså hvis du går tilbake til tida, så hadde du håpløst for en måned eller to måneder eller et år siden, så klarte du å løse det. Ja, det er løsbart. Ja, men da klarer du å se det med kråkeøyner.
Men jeg tror i det du datt nede i grøft, så tror jeg ikke du får med deg. Nei, men... Det et sånt uttrykk de sier, en padde som står nederst i en brønn, ser bare en liten bit av himmelen, av universet. Ja, stemmer det. Du må ut av brønnen. Du må ut av brønnen. Så plutselig ser oi, her åpner det. Men når det mørkt da, så blir det blir trangt. Det blir trangt, men det som viktig å sove. For å sove om natta, så det viktig å ete greit, og litt fysisk aktivitet. Så jeg har et godt råd, hvis det mørkt, gå en tur, og spesielt fresk luft. Mm. Luft ikke, altså det er å få god, kald luft om vinteren, det hjelper fælt. Har du lagt merke til når du går tur, hvis du går og tenker sånne litt sånne dystre ting, eller altså, alvorlige ting da, så går du og tenker, så er det akkurat som du går fra problem, for når du har tenkt ferdig, og du går, så legger du at dem litt på stien, når du tenkte over det. Jeg har ikke tenkt på, men det er egentlig, du har helt sikkert rett til. Jeg husker når dere jobbet med noen ungdom som barnevernsinstitusjon som før. Ja. De beste samtalen med de gutta, altså litt sånn krokkeboller, det var i bilen. Så måtte du bare la det komme naturlig. Ja. Men du satt og kjørte, så kunne vi prate om ting. For det akkurat som de på en måte, det de slapptur seg da, av indre ting, det slang vi opp på vegen, kom inn opp på avdelingen, så nevnte jeg det ikke helt. Nei. Da får jeg heller ta det opp neste gang ut av biler. Da fikk vi en sånn rytme. Da hadde vi sånn, da visste de når vi var ute av bilet, så plutselig sa de plutselig en helt sånn crazy ting som bare kom ut fra det blå. Når han vendte seg til når vi kjørte bil, så pratet vi om det, for da det ble på bilturen. Det er riktig, men så kan du ta en annen ting. Du kan oppsøke noen og ta en kaffekopp med noen som du vet hører på seg og har sitt å stri med. Mm. Det kan være ordentlig. Altså det å prate med noen, finne på et eller annet, det tror jeg viktig hvis problemet fylles opp. Og så er de fleste problemer er løsbare. Det er kommunikasjon som er problemet. Og jeg merker jo det, dette her for eksempel, hvis du da har en høy med store regninger og mener at her må du ringe og utsette, så gruer du deg til den i andre enden, ikke sant? Så gjør du det ikke. Men det å gjøre det, å klare å gjøre det, å stå til og si at nå er det sånn at jeg er nå sliter med å få betalt nå, jeg kan klare det om en måned, eller da du eventuelt kan. Det er jo kjempetøft å få til å gjøre, det er jo en ting. Men samtidig, hvis jeg har det skikkelig vondt inni meg, da, så skal jeg jagge meg litt av en kar, hvis jeg skal ringe, du kverken, jeg har det ikke helt ordentlig, kan jeg komme bort i fjøsen og ta en kopp kaffe? Jeg trenger noe å prate med. Det setter jeg pris på da. Jo, men det synes jeg, og det kan du si. Ja, men det er ikke lett å si. Det er ikke lett å si, men bare si at... Vi skal jo være mannfolk, vi kan skal prate. Ja, men jeg føler at jeg møter flere og flere mannfolk som både griner, og jeg synes jo han, Bjarne Brøndbo, synes jeg koser å se på, han griner jo stort sett hele tiden. Ja, han feller tårer. Og jeg så på Mr. Dobfire her om dagen, og den scenen hvor han avslører hvem han er, og er litt depressiv og ser litt ungt på livet, altså dette her med at han da... Dette, ja, det er lett å felle noen tårer. Det er en del slike ting, og det å være litt sånn følsom, det er mange som er det, og jeg tror det at det også... Ikke kjenne på det. Innimellom så er det greit å grine litt. Ja, men det er skummelt å være følsom også. Neida. Det er mer ubehagelig å ikke være følsom. Jeg tror det er verre å være kald og kynisk. Det er det er ikke noe trivelig. Du skal ikke være kald og kynisk, men jeg kjenner liksom at hvis jeg skal dukke ned i tunge tanker, da, og det har vi alle, ikke sant? Og drive og smake på den karamellen der. Nei. Det er noen ganger som man bare ser at sånn er det, og slik blir det. Og nå i dag er det i dag, og du vil gå videre. Du må komme videre fra denne kvern, og du kan se at hvis jeg pleier på samlingen med et gammeldags spiskammer, eller et kjølerom, du legger de i skuffer, du må legge av problemer i skuffer, og så lar du skuffen så litt oppe. Og så legger du noe av de positive tingene, du legger så du ser dem hele tiden, så du føler at det er noe positivt. Mm. For når du begynner å kverne i hodet og gå rundt og rundt og rundt, det er da det blir gærlig. Mm. Og noen ganger så er det litt sånn vi er. Altså jeg og innmelder når jeg jobber tomt, og synes jeg klunner litt, så får jeg negative tanker, og så begynner det å kverne. Ja. Men da er det prøv å lette og finne noe positivt. Det er ikke rett, jeg er fullstendig klar over det. Jeg er jo ikke rett til å si at det er her, men jeg føler jo at det er å tenke litt positivt og si at det her går bra. Og i EFTA så er det faktisk sport på TV, eller eventuelt noe annet du kan se på, eller eventuelt kjæringen blir. Det er kanskje verre, men, altså, det er noe positivt, eller at du skal hette god mat. Ja. Det jo er, jeg mener jo det at det med mat er vi jo opptatt av. Og da er det bære å drekke et glass vin hver dag og se positivt på livet, enn å ikke drekke det. Og være, negativ, synes det er tungt, negativ. For det å kose, men hvis du klarer å kose med et glass vin eller et glass øl, så må det være greit altså, i forhold til hvis du føler at heller at livet ikke er noe leit. Ja, men dette sklir jo fort ut i jula og sånn da, for folk. Det blir mye det sklir, ja, det er det, men det er jo på en måte en del av det. Det er det å være menneske da. Ja. Dyr har sine utfordringer, og vi har våre utfordringer. Ja.
Men ser jeg bare nå, hvis den ser i avisen nå, så det er jo liksom ene episoden etter andre landet rundt, ikke sant? Ja. Det smell og lyne i hver en bygd. Ja, men husk på det, det fryktelig mye folk i verden, og det fryktelig mye folk i Norge. Selv om det ikke mer enn 5 millioner i Norge, så... Ja, men det sånn at de skriver mer om det nå i jula, eller at det topper seg jula for folk? Det topper seg jula for noen, men samtidig så er det jo, vi får jo mye mer informasjon. Det var like gærlig før, vet du, men da fikk vi ikke høre om det. Nå er det, og så husk på det, finnes mange nyhetskanaler i gåsøgne, da. Ja. Altså, som da oppsøker, de må jo ha noe å skrive om, og så huker de tak i det de ser. Ja. Og det er jo litt slik noen ganger at du ser på seg kanalen eller følger med på radioen, så blir det forferdelig mye negativt. Ja, det er slitsomt, da. Ja, ja. Så vi har en tendens til det, og du kan si at hvis du setter på nyhetskanalen på TV 2 på morgenen, så er det det første som begynner med, er jo Trump. Ja, oppe at det går. Vi vet jo mer om Trump, vi er amerikanere, vet. Ja. Der holder de rullet hele tiden. Slutter de aldri å drive med det der? Nei, de sier jo da at vi er mer opptatt av han eller dumme her, men samtidig så mine bondekollegaer borte her, de støtter jo som er det da. Men har du lagt merke til det bare, hvor magisk flinke de, altså det er nesten som at det er de har lagt en helt dagsverk i å finne bilder der den ser gæren ut. Det er alltid en eller annen sånn grimas på den. Du får ikke ett normalt bilde. Nei. Du vet det. Jeg har ikke sett en smil til en gang, jeg tror. Nei, men så kan du si at... Kanskje ikke gjør det. Fordi, hva heter han i Kina? Husker navnet på han. Nei, men han er jo egentlig en like mektig statsleder, han, men han hører vi ikke noe om. Han koreaneren, mener du? Det er begge to. Kineseren og koreaneren. Altså, koreaneren hører vi litt ifra. Ja, og så Putin innimellom. Men det er jo Trump vi hører om. Det er han som er klonen, liksom, som vi hører om. Ja. Og det er jo litt selvskapt, men samtidig så han gjør sikkert noe bra, han må gjøre det som vi har vært. Eller er amerikanere så tjukke ua at de... Ja, gudene vet. Nei, det er et godt spørsmål da. Men for Putin er jo ikke, han er jo ikke helt uskyldig, han tror jeg. Han er ikke uskyldig, og det er ikke kineseren her. Og det er jo ikke du og jeg. Nei, vi er ikke uskyldige. Nei, men prøv hvem som vil. Hvis du får styre en hel nasjon, så hadde vi sikkert gjort en del dumme ting. Du, garantert. Jeg tror hudet blir korrupt. Men det er noen av oss som er konfliktsky. Er du konfliktsky? Nei, jeg er ikke noe glad i å krangle mer, så jeg prøver å unngå det. Men det er jo ikke sånn at jeg finner meg til ting allikevel. Nei, det er en annen sak, men jeg er ikke noe glad i å krangle og hit nå. Blir så sliten av det. Hæ? Blir så sliten av det, akkurat med. Sint, ja. Ja. Det koster mye energi. Koster mye energi, og det er bortkastet. Vi begynner å bli så gamle, så det er bare tull å drive og være sint. Ja, jeg jobber jo aktivt med det i flere år nå. Jeg prøver ikke å være sint. Så liksom, det er en del lydbøker og sånt. Men jeg blir liksom ikke sint mer. Nei. Nei, du får meg ikke å hoppe sint mer. Ja, litt så sint. Jeg orker ikke mer. Nei, men det er bra det. Da har du kommet langt. Må gå og legge av det da, hvis du skal være ildsint. Ja, etterpå du blir aldri sliten. Orker ikke mer. Sliten, ja. Det er jo som lemmen, vet du. Det er noen som blir så sint at de så rett og slett bikker, eller blir besvime. Nei, men tunge tanker, depresjoner. Nei, det er å styre unna, og jeg tror det er noen tar... Styre unna, det høres så lettvint ut da. Nei, ja, men du må jobbe med det, og så tror jeg at vi skal ikke være lett for, altså dette her med å oppsøke en psykolog, eller noen å prate med, ja. Jeg tror det er mange måter å gjøre det på, men det, jeg tror for folk som føler at det, så må det ikke være noen nedtur å prate med en psykolog, og lære seg... Men du kan jo se på det som en coach også, en livscoach. Ja, en livscoach også, jeg har hørt flere som har vært en psykolog som sier at de er overrasket hva de har lært, de er overrasket at det har gått bra, altså jeg tror faktisk det er undervurdert. Ja. Folk som er profesjonelt utdannet for å håndtere menneskesyken. Ja, ja, ja. Jeg tror de kan bidra med mye. Ja, jeg pratet faktisk med en tidligere dag som hadde talet på at han hadde vært en psykolog eller noe. Det ene var en nyutdannet jente, det hadde ikke klaffet så bra, men så hadde det vært en annen psykolog. Og det hadde blitt nesten som en coach. Han. Altså, akkurat. Å ta tak i noen enkelte greier og funne litt løsning for å henge ting i knaget, putte dem litt i skuffer. Og så hadde liksom bare balla i gårdat. Så hadde løsnet. Veldig bra. Og så er det en annen ting der, at du ser på idrettsfolk som kommer på et visst nivå, og de da holdt på at skal ta ut det siste, så har du med folk som du prater med. Det er jo det. Fryktelig mye psykolog. Ja, også det tror jeg for vanlige folk. Altså, hvis du føler at ting er mye bedre det, og si det, gå til en psykolog og si at, hør her, jeg nærmer meg det punktet, jeg vet at det er enkelt å si, men jeg nærmer meg at jeg begynner å tenke på om det er noe vits å være til. Ja. Hva gjør jeg? Hva gjør jeg? Nå hører jeg ikke minst, altså dette her er så dumt og floskel, men hvis den klarer da å presse frem og melde pass og si at det her er ikke noe ordentlig, så men, må det være bedre, eller at du etterlater deg unger og kjæring. Men har dette vært seg tidens morgen? Har det støtt vært sånn? Ja. Har det blitt mer sånn at vi blir mer, altså samfunnet blir større og større, vi har mer og mer synlig på sosiale medier, men inni oss blir vi mer og mer ensomme. Den likeste tida folk, hvis vi ser i moderne tid, så påstår de at tida etterkrigstida, ja, er, den var fin. Ja, det var fordi at da har det vært et rent helvete for alle. Ja. Ikke sant? Ja. Dessverre da, så har kriger ført til opp
ganger ja. Etterpå. Ja. Nå det ingen til oss som ønsker krig. Nei, nei, nei. Men det innimellom som en stiller spørsmål om at vi kanskje skulle følt på noe annet. Da. Ja. Vi blir, vi er privilegierte I gåsøgne uansett, ja. Og særlig I Norge. Ja. Jeg pratet med en her nå nylig, som Brandon, så han hadde bodd litt I Angola. Ja. Og så hadde det vært borgerkrig der I 20-30 år eller et eller annet. Og akkurat da han kom inn, så var borgerkrigen over. Og det var en helt sånn merkelig stemning I landet. Ja, ja. Folk var generelt positive, og blie. Ja. Og liksom gi liv I, altså de stod og vasket ting ved siden av landminer, brydde seg ikke så mye, altså, de var liksom, de var fornøyd. Ja, det, sånn tror jeg det var I Norge I 1950-året, de påstår det. Tror du ikke? Jo, sukkerasjon og sånn, endelig får vi hatt sukker. Får hatt sukker, og vi alle står sammen og prøver å bygge landet, og ting skjer. Da skjer det et eller annet, men da har vi et felles mål, ja. Ikke sant, å bygge opp et eller annet land. Men sånn som nå, så fighter vi alle hver våres egne kamper. Ja, ja, ja. Og så det at det pengestyret, at vi ser at naboen har finere bil, og så har Sigrina, hun har vist fått en ny pelskåp, hun holder på seg. Ja. Altså, poenget at folk har det såkalt finere, du hele tiden ser det, mens du ikke tenker på de tingene du kan få til uten at det koster penger. Vi har en tendens til å tro det, ikke sant? Altså, hvis du får en bil til en million, så skal ting gå bare, det bare tull, det jo sånn korttidslykke. Ja, men hvorfor vi sånn? Du får ikke lykke av penger. Det helt... Nei, men helt, du skal ha litt til, så blir du ulykkelig også. Ja, det kan du godt si, men hvis du får betalt regningen din, du kan ikke bli mer eller mett. Nei. Du kan ikke stoppe deg mer eller mett, August. Nei, det får du ikke gjort. Nei, og du kan si da at hvis du altså dette her med at lykke, hvis jeg vinner I lotto, så blir jeg lykkelig, det garantert piss. Ja. Du blir ikke noe lykkeligere. Nei. Det har noe med hvordan du som person. Og det å sette pris på ting, og som en sa til meg for mange år siden, da lørdagen kom, så fikk du et sånt der eggeglass med peanøtter. Oppi det var det kanskje 10 eller 15 peanøtter, men det var så stas. Ja. Det husker han som store. Det ting I perspektiv. Nå øser vi seg ned, ikke sant? Ja. Da vi var små, så var det fryktelig mye gors og godterier I jula, mm. og så var det mindre ellers, så var litt på lørdag. Ja. Men nå det, nå flommer det over. Ja. Og jeg jo et levende eksempel som har tid med all denne dritten. Ja. Konfekt og et og marsjibant og all pris. Det katastrofe. Men poenget at det blir ikke lykkelig litt av det. Nei. Kanskje jeg hadde vært lykkelig hvis jeg hadde fått... Men hva er det I oss mennesker som alltid skal, hvorfor skal vi jakte på neste hopp? Nei, det da får du høre med vår Herre som skapte oss, og Gerdin gjorde om hun hørte på seg, førte meg I timen. Nei, det et godt spørsmål, det vel en måte vi overlever på. Skal du si, hvis du ser dyreverden og menneskeverden, vi jo et dyr vi på en måte, mener jeg, det kan hende jeg tar feil. Jeg veldig usikker på dette her med skaperverket kontra det med utviklingstanken. Mm. Men hvis vi jo et dyr, så vel derfor vi har overlevd å komme så langt som vi har gjort da, for at vi har en litt annen agenda. En som drive. Ja, drive, men du ser I dyreverden, det er jo hardt, brutalt. Bygge nytt kjøs, du skal ha ny julast. Ja, altså, det ville alltid være etter at sånn jula. Og alt for mye kuer, det jo I hvert fall sykelig. Ja, du kunne jo ha hatt sikkert en treadel, og klart det fint på det, hvis du hadde dratt ned drift da. Tusen takk, nå var det veldig koselig her, og nå er jeg spent altså. Nei, jeg fullstendig klar over det. Ja, men vi alle sånn. Ja, ja, ja. Vi har behov for å utvikle ting. Det noen testosterongreier, tror jeg. Tror du det? Ja. Det som ødelegger oss? Ta gutta, ja. Ja, vi viser oss selv. Ja, kanskje det jo en måte å vise og bruse med fjøra på, det jo, vi jo litt sånn, og det kanskje greit på en måte, men det det vi har, vi det med forplantning, ligger jo hardt inne, altså vi forplanter jo verden, det som jeg pleier å se at Kara når de kjøper ny okse, det han skal gå med 40 kuer, ja. Hvem det du kjenner som skal bedekke 40 damer I løpet av sammen? Ja. Så de jo privilegierte dem da. Ja, de det. Ja, men det vi tror vi jakter og driver på, vi litt sånn skapt. Derfor så tror jeg at at folk går på jakt, og at det veldig stas med dem å jakte, det tror jeg det tror gammel jeg gammel gen. Det gamle gener som på en måte... Hadde du klart å flytte til en sånn type øde øy, og bare hatt noen flip-floppers? Jeg må ha noen. Ja, det et godt spørsmål. Jeg ser jo på... Der hadde du noen dyr liksom, ja. Hadde du klart det? Ja, det et godt spørsmål. Jeg tror hvis jeg spontant svarer ja, så jeg ikke sikker på om jeg ljuger for meg selv. Nei, vet du, jeg litt sosial, jeg må innrømme, jeg ikke bare litt. Jeg tror nok at å være helt alene, jeg må innrømme det, at jeg fryktelig imponert av disse polfarere. En ting det fysiske, men det tror jeg, det går an. Men det psykiske å gå der, sånn som han der Kagge gikk helt alene, og da har vel Østland gjort, og nå gikk det to. Altså det å klare å gå der uten at hjernen begynner å surre, du prater på syke, du. Ja, men, da skal du ha stålsyke, da. Ja, men tenk på det, og der har du folk som da går i kulle helvete, ja. Med lite mat og ditt latt å styre oss til, og ha all grunn til å gi opp. Ja. Og det egentlig bare å sette seg ned på en snøskalk, så gjør det til seg selv. Ja. Og så fighter de videre. Ja, og så har vi de andre også, som har også oppnådd masse, som plutselig kommer til et punkt. Om det Robbie Williams eller Ben, som plutselig bare, nei, nå det slutt. Stopp. Orker ikke mer. Ja, det helt riktig. Det 12. mann, Jan Bolsrud under 2. verdenskrig. Ja.
et godt eksempel på hvordan hun klarte å overleve, ikke sant? Det var jo egentlig halvdøv flere på seg uker. Ja. Nei, det er rart, det, men det er sånn vi er da. Det kan hende at det er enklere da, eller er, ellers. Men jeg tror nok at det med å bli sittende så sturen, det tror jeg er hvis vedkommende hadde stått på et samlebånd en stand og stått og jobbet som fader, så har jeg ikke sikkert fått tenkt så mye negativt. Nei, ikke sant. Og det å komme seg opp, og du klarer ikke å gå til noen, du klarer ikke å ta det opp, du klarer ikke å si det. Nei. Ja, dette her går ikke, nå takler ikke jeg situasjonen, jeg er så snill, hjelp meg. Ja. Det er ingen som klarer å si det, i hvert fall, jeg har ikke klart å ha sagt det. Men det er, det hadde... er det et generelt samfunns... altså, er det et samfunns... vi har, det så mange høy, vi mangler? Ja, vi har for høye levestandard, for mange av oss har det. Og så begynner det å bli litt forskjell på folk, det er ikke bra. Det er to ting som skaper krig i verden, det er forskjell på folk og lite mat. Ja. Det er det grunnleggende tinga. Ja. Og det er også skummelt, at ja. Det blir veldig, noen få som er fryktelig rike på et eller annet, og så er det mange som da er litt mer fattigslige, men ellers er levestandard i Norge veldig bra. Dropper religion opp etter det, så blir det bra. Ja, da blir det veldig bra, og det, er da, og det blir brukt for det det er verdt. Da. Ja. Så vi har noen utfordringer, og så kan du si, noen har jo vært å bli personlig kristne og har klart seg bære etter det, mens noen har klart seg dårligere. Altså det er uansett, det er, vi har hver vår genetikk, det er jo en grunn til at når vi stempler fingeren og tar DNA, så har vi forskjellig DNA i sommen. Ja. Og vi har eget personnummer, vi får eget personnummer, det er ditt, og ikke kjæringa sitt. Ja. Det går lønns å si at kjæringen er inne med dem når hun driver og forteller oss hvordan du skal oppføre deg. Ja. For det er jo en sånn damegreie som skal oppdra oss menn. Ja, ja, ja. Ja. Og det er jo noen merkelige greier at de skal gjøre det, og når vi endelig forandrer oss, da vil vi ta oss lenger. Så det er jo litt sånn klassisk. Ja, ja. Men jeg tror da at vi er forskjellige alle, og du må finne ut hva er sette seg ned og si hva er mine svake sier og eventuelt gode sier. Ja. Altså, hva kan jeg gjøre med det? Ja. Hva er det som plager meg? Hva er det som gjør at jeg er som jeg er? Men det de sier jo, jeg mener jeg har hørt noen podder på det, som har forsket rundt der, at sånn som det med syke oppførsel, så er det 50% er genetikk. Mm. Og så utgangspunktet sier de at uavhengig hvilken familie folk vokser opp i. Ja, riktig. Så har ikke, hvis man har sånn enige at vingelenger som har vokst opp i en stand, men det kan være ting hva du er utsatt for, eller hva du opplever i den reisa, i oppveksten, som kan være med å prege deg. Men jo eldre du blir, jo nærmere kommer du genetikken din. Ja. Så hvis du på en måte har to enige tvillegg som vokser opp i to forskjellige land, og så møtes dem da type, når de er 40-50 år, tilfellig, så har de veldig mange likheter. Ja. Men det gror de inn i. Så den genetikken, den er sterk. Sterk på slutten sterk. Av livet, at den blir sterkere gjennom livet. Ja, det er interessant, det har jeg ikke hørt før, men det høres veldig interessant ut. Men du må huske på en ting, det som er med å gjøre at ting kan bli verre, det er det vi pratet på i sted, dette med selvmedisinering. Ja. Hvis du nyter litt for mye alkohol, eller tar piller eller noe sånt, så er det en utfordring for kroppen. Ja. Jeg tror det, hvis du... Du gjemmer problemet litt. Du gjemmer problemet, og så går det i stønn, og så tar det deg overhånd, og så blir det, for det er verreste. Ja. Altså i hvert fall med alkohol, så innbiller man at problemet eskalerer. Ja, ja, altså du gjør jo ting du ikke mener, eller altså, ting du ikke har kontroll på i fylla, og så dagen etterpå så føler det dårlig. Ja. Og så dette er jo en dårlig lupe da. Dårlig lupe, og dette her med at mange, jeg vet det, folk som hadde hørt på seg, jobber som satt mye rolig, de vært å drive med vedhøgst da, om sommeren. Og at det hjertet de følte seg mer i form da. Mm. Og det merker du selv hvis du går ut i skogen. Mm. Så er det fantastisk. Ja, ja. Men så er det jo litt med der, de oppturer og nedturer. Altså, for å få en opptur, så er du også avhengig av en nedtur. Ja. Altså, hvis du har en loop da. Ja. Så det momentet du skaper i nedturen, er ofte det som drar deg oppåt. Ja. Oppåt. Ja, og sånn er det litt sånn psykisk også. Så på en måte at hvis du klarer å utnytte det momentet du får i nedturen da, så kanskje det gjør at du tygger litt ekstra hardere i tennene og tar tak i høygafferen litt hardere og kjører litt tøffere igjen. Tror du ikke? Jo, det tror jeg. Også, men så tror jeg samtidig at hvis du får en opptur som blir fryktelig høy, så er det, da kommer nedturen, og da blir du ekstra lav. Altså, det er jo der vi er, da blir du sykelig. Det er om å gjøre ITB før høy. Finne balansen. Finne balansegangen. Men faren er hvis du på en måte mister momentum på nedturen, og du ligger der nede, og du ikke har det momentum til å komme deg, at ikke du klarer å bruke det, at ikke du klarer å se på det, som den regningspunkten eller ditt og datt, at ikke du klarer å bruke den energien til å gnu litt hardere. Det er nok riktig. Så, ja, men det er klart det er en fare som du sier da, hvis du er veldig, veldig kjent, og du er kjent for å være synlig, ja, så detter du litt utenfor den lupen, så har du plutselig ingenting, du har ikke noe mer å spille på. Nei, og så er du redd for hva folk tror, vi er veldig opptatt av hva folk mener om meg. Ja. Altså, hva tror folk om meg nå? Ja, men så får de tro faen om de vil da. Det spiller jo ingen rolle det, for folk tror hva de vil. Ja. Altså, ja, jeg er sånn. Ja, jeg har i dårlig side. Jeg er sånn. Ja. Jeg snorker om natta. Og jeg fiser om natta. Ja, det gjør alle. Ja. Altså poenget er at det er, vi har en tendens til å si at det skal være så bra. Mm-hmm. Min mann og jeg, ja. Eller min kone og jeg.
Vi gjorde det, og vi restet til syn, og vi gjorde ditt, og vi gjorde dat. Og så kommer du at fra på skolen, og så har du ikke vært på noen som helst. Nei. Men jeg har vært med selv. Ja. Hvis du klarer å være deg selv, desto mer du klarer det, å være skuespiller vanskelig. Mm. Det et fryktelig vanskelig yrke. Det no, derfor så utdanner folk seg 6-8 år eller 10 år for å bli skuespillere. Ja. Det har ikke du og jeg gjort, så får vi være oss selv da. Det det enkleste. Og hvis du prøver å være en annen, det bare kjett altså. Ja. Jeg spurte Sylvi Lysthaug var innom her tidligere høst, og så sa jeg forhold til det med hvordan det ha som, at folk har så mange meninger, og på en måte beskylder av for ting eller meninger. Så. Nei, men det, det forholdt seg. Hun visste selv hva var hun. Ja. Så da måtte egentlig folk bare si hva de ville om, for hun var så trygg på seg selv, at hun visste, det veldig god egenskap. Hun visste hvilken holdninger hun hadde, og hva hun mente. Ja, da. Og da fikk folk bare mene at det var rasitt eller ditt latt. Det hadde ikke noe å si, for hun var klar over det. Men hun var klar over selv. Ja. Ja. At hun mente og visste hva hun var. Ja. Ja. Ja, da, det en god egenskap, men det ikke så mange som som hun. Hun nok forholdsvis tjukk hud, da. Hun jeg tror hun må tåle litt. Har nok en jeg har hørt rykter om at hun har stålsyke. Ja. Men det ikke alle sånn som Nei, stålsåren i vinden. Ikke man... sånn syke, men jeg tror uansett så... Du hjelper ikke om Sylvi Lysthaug har ditt, og Nådvar Brå har datt, og en høstfolk kle på har ditt og datt, og alt dette. Poenget at vi må tilbake til utgangspunktet. Men vi charmeres av personligheter som trivelige. Ja. Altså, se på Ole Gunnar Solskjær. Ja. Ja. En fantastisk trivelig mann. Du ser det tvers igjennom. Ja. Altså spørsmålet hvordan skal du klare å plukke den mannen ifra hverandre? Ja. Og til og med når de tapet, Manchester United tapet, så synger de med sangen om den. Ja. Altså, og det synes jeg imponerende. Mm. Men samtidig, hva koster det Solskjær å være så trivelig da? Ja, det må jo det må koste komme. Det mer? Det må jo det komme lettere å være arrogant som han Zlatan Ibrahimovic, som gør-arrogant? Er det lettere å si at alle noen idioter rundt av meg? Er det lettere? Eller det jo et skuespill? Det egentlig en varm person som vil støte ting ifra seg og si at det farlig, at jeg skummelt, jeg livredd for å på en måte bli følelsesmessig engasjert. Jeg tror det en lett måte å løse det på. Bare ta utgangspunkt alle har det. Ta det ja. Og så bare ferdig med det. Ja, slik er det. Ta dritt i. Ja. Nei, grine litt og glisse litt. Det helt greit. Det løsningen. Og, ja, du må være. Du litt sånn her og der. Og så være ærlig og si at ja, dette her går, nå ikke, har ikke enda noe bra. Så er det kanskje greit at vi følger litt med domsen her rundt oss, at vi i hvert fall legger opp til en samtale. Ring åt noen du vanligvis ikke ringer åt, som du har hatt kontakt med før og spør hvordan det går. Ja. Og prat om helt daglige ting. Du bør ikke si hei, hvordan det med deg? Ikke det. Hei du! Ja. Altså, gjør det. Ta en kaffekopp samtidig, og så prater du. Så sier vi skulle møttes, nå kan vi drikke kaffe på hver vår skje, men jeg har jo opplevd at folk sitter og røker mens vi prater med dem. Ja. Tenner på sigaretten. Ja. Det synes jeg er hyggelig. Okay. Eller stapper inn snus, ja. Så blir det litt en lurvete prat med en gang. Ja. Da det noe trivielt. Ja. Så prater vi om bare piss. Ja. Ferdig, men det har vært koselig vi har pratet sammen. Ja. Ikke bare i jula, men resten generelt. Ja. Det sprøtt. Vi må passe på den. Ja, det ligger ja, på tre. Ja, og det, hvorfor skal vi gjøre det? Det så mange til oss. Ja, nei, men vi er jo opptatt av våre egne ting da. Vi er opptatt av våre egne ting, men da kan det hende at det innimellom så må vi dele det med andre for at vi skal få at noe selv. Ja. Vi må så og gjørsle for å få at noe. Ja. Det det akkurat som i landbruket. Hvis du ikke sår, du kan så, kanskje ikke gjørsle da, men hvis du velger både så og gjørsle, ja. Så det sjansen for å få at noe. Det mye større. Det mye større. Mm. Men hvis du kun skal høste, det går i stund, og så går det gærlig. Ja. For de fleste. Mm. Med det så tenker vi at vi må ha en liten oppfordring, at vi får være flinke og så litt rundt oss. Ja, alle sommer. Ringe litt rundt, og, eller bare plukke opp litt. Prøve å være litt, og så tenke litt på hvordan person det trengte akkurat. Og så det veldig lett å ta et utgangspunkt og si at hva vil jeg synes er ordentlig? Ja, verre er det ikke. Ja, det er ikke verre. Men personlig kontakt, det tror jeg er viktig. Ja. Nei, jeg synes det trist at det skal være så, at det skal være så mørkt for folk at de ikke gidder mer. Ja, og så får vi aha-opplevelser på folk som, yngre folk som blir borte, uansett hvem det er. Ja, nå blir det jo veldig som billedlig, da. Når det er en så kjent person som går bort, så vil jo en hel nasjon kjenne litt på det. Men du vet jo, det gikk jo bort en Fritz Lengsa som heter Halvor Halvan. Ja. Vi vet jo ikke hva som egentlig skjedde der, men Nei. Det gikk jo litt tystnende foran. Ja. En kjempekar, ja. Gørflink idrett, ja. Flink på alle måter. Ja. Så er det ikke blant oss. Det kan hende det skjedde noe annet, men det har jo gått rykter der om at, at det var noe størselig, og det er forferdelig. Helt utrolig. Utrolig. Og da var det svanlig dødelig. Hæ? Gammel han? Halvor Hanvold, hvor gammel var han da? Var han 50 omtrent da? Ja. Jeg mener han var født i 68-69. Jeg litt usikker, kanskje det litt senere, da var jeg usikker. Ja. Men altså, vi så jo på han som et, kan du si, en meget spesiell mann, positivt altså. Ja. Og flink. Flinkis. Mye det er ikke lett å være flinkis. Det er, husk på det, det er ikke så lett å være flink, sånn du. Det er kanskje at dette det er problemet. Det er tungt, det er mange, det er en psykolog som brukte en gang, at man er flinkisser. Du skal være så flink.
Og alle forventer at jeg flinkest. Ja. Alle forventer. Og dette her med konkurranseinstinkt, å være flink og flink og flink, og så det fryktelig tungt når du ikke flink. Så jeg dårlig da. Ja, så gikk det dårlig på quizzen. Ja. Og så gikk det dårlig på jobben. Ja vel. Og så sa jeg feil der da. Jeg opplever det stadig at jeg har sagt ting feil. Ja, ja. Det hører jeg stadig, ja, dette ja. Burde du ha sagt. Nei. Nei. Nei, nei, så gjorde de det, men jeg får ikke spurt tilbake at båndet. Så nei, ja. Bare si, ja, jeg gjorde feil, for jeg tar feil. Be om unnskyldning da, si at beklager. Jeg beklager så mye. Dette var ikke vondt. Det var ikke vondt ment, men det var dumt sagt. Ja. Og jeg egentlig snill. Ja. Men jeg får ikke søtt til. Og så gjorde jeg nart av deg på din bekostning. Det beklager. Ja. Ja. Hva, hva kan jeg gjøre for deg? For det lov til å gjøre feil. Ja da. De som ikke gjør feil, vær så god. Det jo kjempefint. Ja, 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 ja. Veldig glad for noen som ikke gjør det. Men for oss andre som gjør feil hver dag, så skal vi korrigert litt innimellom, og det vi som da hvis du i en situasjon hvor du har enten en samboer eller en ektefelle eller noen unger sånn, så blir du korrigert innimellom. Det tror jeg sunt. Mm. Ja, vi alle trenger å bli dratt litt i øra. Fatteren, du en dust. Ja, ja så er det det. Er det. Ja. Veldig uheldig. Altså. Og for deg så er det verste at jeg far din, så du får genetikken min, ja. Så blir du en dust. Neida, jeg hører ikke det mye, men altså, det hører vi innimellom, så vi jo, det, vi jo litt sånn fossiler og duster. En kompis sønnen, altså, eller han sa til sønnen, du en gris, sånn. Ja, og du far min, var du da, sånn? Da fikk han rett. Godt sagt. Ja. Veldig godt sagt. Ja. Jeg ser litt på dyreverden innimellom, jeg ser hvordan de løser, men jeg ser det dyreverden, så det de handlige, de opptatt av mat og sex. Ja. Og det vel dessverre vi også. Og så har du hundkjønn, og de litt mer, de litt opptatt av at det skal være trivelig rundt dem, og litt opptatt av avkommene sine og sånn. Så har du dyr som litt depressive? Sånn er nere liksom? Har du dyr som ikke funker? Ja, det godt spørsmål. Har du sett det? De enklere litt, de har jo ikke den hjernen som vi har, i hvert fall kuen da. Men jeg har opplevd at de lei seg helt sæde på en måte, hvis de mister kalven sin, så blir de, men da blir det mer sånn at de møer og fortvilet. Ja. De mer fortvilet eller depressive. Ja. Men du har jo opplevd at dyr blir tungere til sinns fordi at de slitt med matinntak, at det noe gærlig med dem på en måte. Det mer det, tror jeg. Ja. Så har ikke en sånn syke liksom sånn. Nei, jeg liker det sånn også. Nå beveger jeg meg ut på noe som jeg er fryktelig usikker på. Men jeg har inntrykk av at de lever litt på sine enkle prinsipper. De har jo en enklere hjerneløs forhåpentligvis. Det er kanskje at vi skal prøve å leve litt enklere prinsipper vi også. Ja, men det det ingen tvil om, det har jeg sagt mange ganger. Det høy intelligens, det en utfordring. Det godt for oss som litt tjukke i huet, for da går det mye lettere. Jo, men på en måte, det beklager å si det. Altså. Jo, tenker han for mye, så får han kjørt seg. Jeg synes jo det så. Nei, da må du gjøre som Magnus Carlsen, når du har en så stor hjerne og så en imponerende hjerne som han har, så må du drive med sjakk. Da har han litt annet drevet med det, og drevet med noe intelligens, så han jo døva. Eller i hvert fall vært tungt til sinns. Da må du utfordre hjernen, og det å utfordre seg selv litt, om det så bare å gå en tur og hoppe over en elv. Altså poenget å utfordre seg selv litt innimellom og si at det mitt mål. Jeg skal ikke gå Birkebeineren, jeg skal ikke sykle til Trondheim-Oslo, men jeg har mitt mål, det å sykle til Hamar. Og der sier du nøkkelen, mitt mål. Mitt mål. Altså, ikke sammenligne seg selv med alle andre hele tiden. Nei, nei, nei. Da blir det tungt til sin sikkert. Ja, det og det for det alltid noen råtasser som går bære enn det, vet du. Ja, ja, det helt riktig. Sånn er det bare. Det jo helt riktig. Så. Nei, vi får ta vare på hverandre, og så får vi er egentlig vesentlig fest av oss selv. Selv om vi har, du kan si det som julepakke. Det hjelper ikke også, og fint innpakningspapir her, hvis det lurvete deg inn i. Hvis du får ribbe til jul, og den rødt inn, så hjelper det ikke at papir er fint. Nei, det gjør ikke det. Takk for besøket. Tusen takk for at jeg fikk lov til å komme. Ta det.